Elektrodrift. Elektromekanisk verksted siden 1953. SKF-sertifisert servicepartner. Reparasjon og overhaling av elektromaskiner. Omvikling elektromaskiner. Balanseringsmaskin for rotorer og vifter. Høyspenningsviklingstest. Testkjøring og kontrollmåling. Stort utvalg av nye elektromotorer og deler. Tilstandskontroll med SKF Mikrolog ombord i skip. Lagerskift og kontrollmåling ombord i skip. Vi leverer alltid full servicerapport etter hvert oppdrag. Kontakt Elektrodrift for tilstandskontroll, reparasjoner eller overhaling av elektromaskiner.